Jeg heter Tore Lervik og utvikler i Beck Consulting. Og satt den på mute nå? Nei. Det er bra. Det mange her som har drevet med Windows Phone før? Utviklet for å lage noen apps? Noen? Windows 8? Jeg så ikke hvor mange var i sted. En del. Min bakgrunn fra Windows 8 er hovedsakelig fra Windows Phone. Så jeg har vært med på noen av appsene som har vært på Marketplace. Lagt noen selv og vært med gjennom Beck på en del andre. Så ja, et par. Bicykel og kollektivtrafikken er noen jeg har lagt selv, og så har jeg vært med på Sparebank 1 og VG og Telenor-appen eller sånne ting. Noen i mye grad, og noen i litt mindre grad. Og så har jeg vært med å jobbe på noen Windows 8-apper til nå. Wordfeud var den første, hvor, som ble jo lansert sammen med release previewen av Windows 8. Også Dagens Næringsliv jobber jeg med nå, og Oslo Bicycle på fritiden. Tenkte egentlig å snakke litt om erfaringer rundt utvikling. Hva jeg synes er viktig, hva jeg tenker på når jeg jobber. Og en ting jeg har tatt med meg fra Windows Phone er rett og slett krav og features, eller krav over features. Og grunnen til det er egentlig at vi har en veldig sånn begrenset flate. Vi kan ikke ha alt. Vi skal gjøre noe bra, og så kan vi ha litt ekstra hvis det passer. Men vi skal ikke ha den beste Twitter-share-linken noensinne, og så har vi en kollektiv app, for eksempel. Vi skal mest sannsynlig finne reiser. Så det jeg jobber med da er design rundt krav, og tilpass featurene dine etter kravene. Om, ja, for eksempel typisk er share-knapper ekstra ting. Det er ikke alt som appen kan leve fint uten. Ikke tenk på at det må inn akkurat der du har tenkt at det skal gå inn. Særlig ikke hvis du ødelegger for et krav. Aldri gi features mer fokus. Hvis du har ja, for eksempel favorittknappen for å legge til favoritter, sånne ting. Det kan godt være litt bortgjemt. Det trenger ikke være første knappen folk ser. Og ikke gjøre alt. Det er kanskje det viktigste. Vi skal ikke lage Visio Studio som meter-app på en måte. Vi skal ikke ha alt. Tenkte jeg bare illustrere kort. Det er vel IE6 med litt features, og så er det IE10 metroversjonen. Og her er det egentlig tre ting som er krav som jeg tenkte kort på i går. Og det er tilbakeknappen, adressebaren og oppdater. Det er de tingene vi bruker mest. Favoritter og sånt er kult å ha, men det er ikke så viktig. Så det er også ting på en måte i meter-appen som ikke er krav. Og så tok jeg bare og strekte over alle knappene og alt som på en måte er features her, da. Og det blå er kravene. Så da ser man på en måte veldig lett at i hvert fall med diverse toolbars er det ikke så veldig lett å på en måte nå kravene, og de er plassert gjemt inn sammen med alle featuresene. Mens på IE10 så er det litt lettere de er sammen med alt. På Oslo Bicykel så hadde jeg to krav. Vise ledige sykler og vise ledige låser. Enten så vil jeg finne en sykkel, eller så vil jeg finne en lås og sette sykkelen. Og så har jeg, det er kult med features, jeg vil, hvor er det jeg er, vise min posisjon. Finnes stativer i nærheten av adresse. Jeg skal til en kamerat, søke for eksempel. Så søker jeg etter adressen her, så finner jeg ut, ja, det er et stativ i nabolaget. Eller oppdaterer stativer. Kanskje jeg har hatt appen oppe lenge og vil sjekke hva har skjedd nå. Men de tre siste, appen kunne helt fint lanseres uten her. Det er ikke noe som må være. Men hvis jeg ikke viser ledige sykler, så er det ikke veldig mye vits å ha appen. Og så de små tingene. Følg retningslinjer. På Windows Phone, på mange av de privatprosjektene mine, så utvikler jeg helt uten noe særlig designhjelp. Mye på grunn av at jeg egentlig bare følger standard. Skal ha 12 marginer, 24 pikselmarginer. Dette her er standardstørrelsene for tekst og sånne ting. Og da kommer man egentlig ganske langt. Da slipper man det at man får feil med at ting ikke alignes opp riktig, eller at man har for lite white space. Sånne ting.
tilpasse presentasjon. På Windows 8 så har vi jo vært, vi har bare i den vanlige viewen så har vi 4.3, 16.9, og så har vi Snapped, som på en måte er den lille på siden. Og så har vi Portrait, som er på høykant. Og vanligvis så sitter vi og utvikler, da sitter vi i 16.9. Og så husker vi på, ok, 4.3 er greit å få med seg, og så må vi kanskje ha Snapped. Men når, en viktig ting å tenke på er at vi sitter på desktop-PC-er, jeg sitter jo på en laptop og utvikler. Men de som går til bruker i appene sitter jo enten på hytta eller hjemme med en eller annen sånn tablet som kommer om et par måneder. Så de sitter jo ikke med hverken en kraftig PC eller en stor skjerm. Og da er det på en måte ofte litt vanskelig på Windows 8 å huske på det. Så på Windows Phone så sitter vi på emulatoren, vi sitter jo med telefon og tester. Vi sitter jo ikke på Windowsen og kjører appsen, og så kjører vi giver ut på telefonen. Og touch first. Det er jo greit å huske på, i og med at særlig sånn som den Samsungen som ligger der, det er ikke så veldig, tastatur er ikke så digg. Et annet problem, som jeg egentlig, jeg vil egentlig si er et problem, det er ofte å gi førstegangshjelp. For eksempel så kanskje bildet i sted om Oslo Bysykkel. Det var masse sånne små pinner, og så var det noe tall. Problemet mitt er at jeg vet at det er ledige stativer, slash, eller ledige sykler, slash ledige stativer. Så for meg er det enkelt. Jeg ser veldig fint at der er 4 ledige sykler, og her er det 3 ledige stativer. Men for en ukjent person som bare installerer den appen og starter den, så er det 2 tall på et punkt, og så får man gjette. Så da er jo problemet at skal jeg da si, ok, her er syklene, her er stativene, og lage ikoner for det. Problemet er at da tar jeg opp masse plass bare for den første gangen. Så etter den første gangen så er det jo greit, da har man lært seg det. Det problemet hadde vi også når vi utviklet Wordfeud. Siden Wordfeud i seg selv er jo, når du ikke har noen spill første gang du installerer det, så er det egentlig ganske tomt. Det er et tomt brett. Og så er det en knapp opp til venstre, hvor det står Let's Play, og det er det. Så det vi gjorde på Wordfeud var at vi lagde et overlay, som vises kun første gang du starter appen. Med litt sånn funky bilder og skisser. Trykk her for å starte, swipe opp for å få opp appbaren og sånne ting. Og i stedet for å legge inn masse hjelp rundt i appen som var synlig hele tiden, så valgte vi å gå for på en måte første gang introdusere, og så fra nå av så gjør vi det elegant. Så da kan dere. På Oslo Bysykkel viser informasjonen på en enkel måte, men ikke ser, ser så vidt tallene på skjermen der. Det står 26/10 på den til venstre. Det er ikke så lett for førstegangsbrukere. Så da tenker jeg at jeg skal gjøre noe av det samme. Jeg skal legge inn første gang du starter opp, skal du få en enkel informasjon om hvordan kartet fungerer. Slår sammen stativer ut fra Zoom. Det er en typisk ting som legger på til slutt, at kartet ser veldig bra ut, viser alle stativene, men når jeg zoomer ut, så ligger på en måte mange av pinnene ligger oppe av hverandre. Så jeg ser bare det øverste stativet, og så ligger det under, ligger det en som har masse ledige sykler. Så da lærer jeg på at ut fra zoom-nivå, så tar den og setter sammen masse stativer ut i området rundt. Så i stedet for at det ser sånn ut, så blir det sånn. Så er det mye lettere å få informasjon. En annen ting er at jeg har en kart-app. Jeg har ikke noe, sånn, du skal ikke, det er ikke Notepad. Så hvis du skriver på tastaturet, så har jeg ikke det noen funksjon i appen min. Så da gjorde jeg sånn at hvis du begynner å skrive, så starter en søk. Og så kan jeg søke etter adresser i appen. Så hvis jeg skal kalle til en kamerat, så kan jeg bare begynne å skrive adressen rett i appen. Søket kommer ut fra høyre, og så trykker jeg Enter og finner adressen i appen. Så det er sånne småting som jeg sjekker av. Og søket mitt er jo også, det gir egentlig en liste med adresser, men i de fleste tilfeller så finner det bare en adresse. Og i og med det er det som ofte skjer, så har jeg valgt at hvis den bare finner en adresse, så zoomer jeg inn på den adressen med en gang. Trenger ikke å få resultatlisten, og så må brukeren trykke på den adressen, og så viser den hvor det er. Da kan vi gå rett til den ene adressen. Dagens næringsliv.
Jeg jobber for tiden med å lage en tablet-versjon av Dagens Næringsliv. Som er litt, de har en iPad-versjon også, men den blir litt annerledes. Hvor vi også driver og slår sammen både DN.no, som er på nettet, og papiravisen til Dagens Næringsliv. Så det blir sånn hybrid mellom gratisavis og papirartikler som da, hvis man har en bruker, så kan man lese det. Sånn ser den ut. Sånn veldig røff akkurat nå. Og tenkte å lage en liten slide bortover. Det er veldig mye horisontal scrolling i Windows 8. Og sånn ser hele appen ut hvis du hadde hatt en veldig bred skjerm. Det er delt opp i seksjoner, og så har hver seksjon på en måte sine temaer og litt forskjellig stil. Og artikkelvisningen går også horisontalt bortover. Så mye fokus på å vise bilder, ja, lese også relaterte artikler, det er det som er til høyre. Noen er, tenkte å snakke om noen erfaringer vi gjorde oss der på Dagens Næringsliv, og egentlig generelt tidligere erfaringer. Vurdere en proxy-tjeneste hvis du har hvis det er mange tjenester klienten skal snakke med. Det vil si, for eksempel hvis vi har adressesøk i appen vår eller noe sånt, i stedet for å koble direkte opp til for eksempel Bing eller Google eller noen gule sider sitt API for å finne lokasjonen, så kan vi koble oss opp til vår server, som så igjen tar seg av hvem og en vi bruker som tredjepart. Så da slipper vi på en måte den at hvis vi på en måte skal endre, da, la oss si vi skal gå fra Bing til Google eller motsatt, så må vi ikke oppdatere appen vår for å gjøre det. Vi må bare oppdatere tjenesten vår. Det er veldig, for eksempel, ja, adressesøk kreves jo også en API-key. Så det er veldig kjedelig hvis den keyen blir låst, og så har vi alle versjoner under en. For eksempel 1.5 funker ikke lenger fordi at de har en API-key som ikke lenger er gyldig. Fjern leverandøravhengigheter. Litt det samme igjen. Hvis vi bytter leverandør, men hvis vi returnerer på en måte det samme namespace som vi fikk fra de, så vil det si at vi må på en måte mappe den nye adressen til å returnere det samme namespace en gang til, som egentlig ikke har noe med det å gjøre. For eksempel hvis vi bruker Bing for å finne en adresse, så får vi en Bing-adresse tilbake til tjenesten vår, og så lager vi rett og slett våre egne modeller som vi returnerer videre. Egentlig en ganske vanlig praksis. Og gjør minst mulig på klienten. Det er en ting som er ganske vanlig på Windows Phone-utvikling og på generelt mobilutvikling. Problemet med Windows 8-utvikling er at utviklermaskinen min er jo en 4 GHz dual core, et eller annet med 8 GB. Det er jo en kraftmaskin fra før. Så det meste jeg gjør på Metro-appen min, det funker bare. Det er ikke noe treighet der. Og det er veldig lett å glemme at den appen her skal kanskje kjøre på en av sånne Windows RT ARM-versjon som har 1 GHz CPU og ja, 1 GB minne. Og da er det greit å fjerne sånne ting. Særlig hvis det er mye data som skal kvernes. En annen ting er også det at hvis vi gjør mest på serveren, så er det veldig lett hvis vi plutselig skal legge til noe. Kanskje vi har noen adresser, og så ja, vi har lyst til å legge med lokasjonen også. Og så legger vi en Bing på siden, for at da kan vi finne GPS-koordinatene til adressen. Da slipper vi at appen må oppdateres, eller rett og slett gjøre det selv. En problemstilling vi fikk på DN, som vi egentlig tok ganske tidlig, var, og som jeg formulerte litt smårart, sørg for at klienten støtter ukjente verdier. Og det er rett og slett, hvis du har et, sånn som vi har en avis, og det kommer en hel artikkel ned, i fremtiden kanskje vi skal legge med at en artikkel kan ha en video, en artikkel kan ha et bildegalleri, sånne ting. Hvis vi ikke støtter ukjente verdier, så kan vi oppleve at vi har fått en ny feature i appen vår, men hvis du har versjon 1.0, så kommer appen til å krasje fra nå, så du må oppdatere, eller så appen støtter det ikke, rett og slett. Men hvis du sørger for det tidlig, at du passer på å bruke et eller annet dataformat da, som støtter deg, så unngår du det at de gamle appene tryner fordi at du har nye ting.
De gamle appene skal jo fortsatt funke. De skal bare ikke vite om eller vise det nye. Også data som overføres til og fra klientene er ganske dyrt egentlig. Og det er også noe jeg helt inn glemmer på Windows 8, men i Windows Phone så har jeg alltid vært veldig bevisst på det. For eksempel bruke gzip til overføring. Ja, ferdigbehandle data. Altså ikke send hele datasettet ned, og så er det egentlig bare tre linjer som klienten skal ha. Send det han skal ha. Og bruk et tynt format, XML, JSON, sånne ting. Eller samme illustrasjon der også. Grunnen til det egentlig, vi sitter jo gjerne på et eller annet LAN med 10 megabit, 20 megabit, til og med 100 megabit på jobben og utvikler. Men appen her skal jo brukes på hytta, eller kanskje på T-banen, eller på en eller annen dårlig 3G-forbindelse. Så det er også det å huske på at det er ofte veldig lett å glemme at selv om appen her går sykt kjapt på jobben, så gjør den ikke det når du sitter hjemme. Et annet tips er bitmap image. Hvor mange her har hørt om det før, eller brukt det? Få. I både Windows Phone og Windows 8 så bruker vi SAML ofte til å utvikle. Og der har vi et image-element som vi kan legge inn et bilde. Hvis vi har et bilde som er for eksempel 1920x1280, men størrelsen vår er 500x400, så vil det bildet lagres i minnet som 1920x1280, og så vil vi vise det nedskalerte bildet. Det er fordi at vi kan reskalere det bildet vårt, og så vil det vise originaloppløsningen. Hvis vi da har masse tiles, det har vi jo på den appen, alle nyhetene har et bilde. Det problemet vi oppstår der er at hver artikkel har på en måte et bilde som er 4 ganger så stort som vinduet, og tar da 4 ganger så mye minne. Så i stedet for 5 megabyte minne, så tar plutselig startskjermen da 50 megabyte minne. Og det er det som skjer hvis vi bruker en klassisk bare en image, og så setter vi sourcen. Hvis vi setter en image, og så setter vi sourcen til å være en bitmap image i stedet, så tar rett og slett .NET for oss, og når den dekoder den ned til størrelsen, så tar den ikke og skalerer den ned og lagrer originalbildet, den tar og skalerer den ned og lagrer det nye bildet, og så glemmer den det gamle bildet. Så på den måten så har vi et bilde som er for eksempel 150x100 stort, og det er det vi har i minnet. Det øker ytelsen ganske drastisk. WordFood. Jeg var jo med på å utvikle WordFood for Windows 8. For Windows Phone så var det noen andre i Beck som var på det teamet. Men der hadde vi jo et par utfordringer. Vi skulle ha mest mulig gjenbruk. Vi hadde jo koden allerede, den fungerte jo på Windows Phone. Vi skulle bruke den for Windows 8. Og minst mulig fragmentering og duplisering. Håkon, han som står bak WordFood, han sitter jo på kildekoden til Android, iPad, iOS, Windows Phone og Windows 8 på WordFood. Og alle versjonene skal egentlig oppføre seg sånn cirka likt. Og da er det greit at mest mulig kode oppfører seg likt, sånn at du slipper å ha... Hvis det tar 2 uker per versjon, da, så er det bare å gange opp det med antall dupliserte versjoner. Så det vi jobbet mye med der, og så klart, den skal kjenne seg igjen. Det skal være en WordFood-app. Men det skal også føles ut som en Windows 8-app. Vi kan ikke bare ta Windows Phone og så strekke ut litt i størrelse, og så er den ferdig. Her er Windows Phone-versjonen, med spilleliste i et eget vindu og brett i et eget vindu. Vi har ikke så mye plass, så vi kan ikke ha på en måte begge deler. Og her er Windows 8-versjonen. Mer plass, så vi har spillelisten til venstre. Og hvis du har 16.9, så har vi også chatten til høyre. Så er det på en måte, det bak er likt, men grensesnittet vårt er nytt. Her ser vi spillelisten, og her ser vi brettene. Det er ganske like. Så folk vil jo kjenne seg igjen. Det er mer det som utvikler, så betyr ikke det at du kjenner deg igjen, at det er det samme koden alltid. Litt på integrasjoner. I Windows 8 er det mye som kommer i OS som vi ikke på en måte lager. For eksempel Tiles er en ting, snarveiene er jo ferdig. Vi bare kobler oss opp til Tiles og lager de.
lock screen. Vi kan si hvor mange spill du har. Du har for eksempel 3 spill som venter. Og så har du på charms, settings, som som snakket tidligere snakket om. Det skal jo ligge i den der menyen på siden. Så vi integrerer da dit, og så integrerer vi også med kontaktpickeren. Siden du kan invitere folk i spill som har e-postadresser, så da kan du velge fra Windows hvem du skal velge. Oppdeling av kode. Dette var jo en utfordring, fordi at Windows Phone og Windows 8 er veldig likt, men det er fortsatt ikke i samme rammeverke. Vi kan ikke bare dytte over koden. Så det vi har er kode som er spesielt for Windows Phone og Windows 8. Det må være delt. Kode som bare, for eksempel, integrasjon mot GPS-lokasjoner, integrasjoner rett og slett mot telefonen, da, eller mot Windows 8. Og så prøve å kjøre mest mulig i noe som heter Portable Class Library. Det er en ny type klasse som støtter å være kompilert og støtter flere, rett og slett flere rammeverk. Det kule med det er at vi kan, når vi lager nytt, så kan vi si at dette skal støtte for eksempel Silverlight 4 og oppover, og Windows 8. Og da vil alle de tingene som er tilgjengelige i Silverlight 4 oppover og Windows 8, de vil være tilgjengelige. Men ting som bare er tilgjengelige i Windows 8, eller bare tilgjengelige i Windows Phone, nei, Silverlight, de vil ikke være tilgjengelige. Så sånn kan vi på en måte lage klassebiblioteker som vi ikke trenger å lage to av, en for Windows Phone og en for Windows 8, men heller har en som bare begge to limer inn. Men der er det også en del ting som vi ikke kan ha likt. Ellers er det noen steder hvor det er egentlig helt likt, det er bare namespacene som er forskjell. For eksempel så har Windows 8 har byttet hvor alle kontrollerne i XAML ligger. De ligger ikke på det samme namespace lenger. Så da bruker vi noe som heter linked files. Så da har vi egentlig, bruker egentlig den samme fysiske filen to ganger, og så blir de kompilert i hvert sitt prosjekt. Ja. Portable Class Library gjør det egentlig mulig å støtte flere rammeverk, og tilgjengelig et felles minste multiplum av hvilke rammeverk som velges. Så det ser sånn ut når du legger til et nytt prosjekt. Du kan velge .NET 4 eller 3.5, eller hvilken versjon av det, hvilken versjon av Silverlight. Og så får vi rett og slett tilgjengelig det som er av de. Og her er en sånn fin matrise over hva støttes på de forskjellige plattformene. Det er også litt av utfordringen med det, er rett og slett at det er mye som ikke støttes, og det er mye som kanskje støttes fordi at hvis vi bare dropper Silverlight-støtte, så får vi kanskje noe annet. Så det, liksom, det krever litt mer planlegging, det krever litt mer, rett og slett litt mer testing og se at er det vi skal ha, passer det. Men hvis vi får det til, så er det veldig bra. For da har vi på en måte plutselig, et prosjekt som vi kan bare bruke på flere plattformer. Og linked files. Ja. Gjør det mulig å bruke samme fil. Og for visse studio så er det egentlig som om det er en fysisk fil. Du bare har en liten snarvei-ikon på seg. Er det mange som har testet eller brukt det før? Eller hørt om det? Noen? Og det brukes typisk når det er egentlig samme koden. Det er bare koden hentes ikke fra de samme stedene. Så du kan ikke dele. Og det er egentlig en veldig ukjent knapp i VS Studio. Når vi tar Add Existing, og så velger vi en eller annen kildefil, så har vi alltid den Add-knappen med, og så har vi en sånn pil til høyre. Og i mange år som .NET-utvikler, så har jeg aldri testet den pilen. Men hvis vi trykker der, så har vi noe som heter Add as Link. Og da lager vi rett og slett en snarvei, i stedet for å ta fysisk inn filen. Og det gjør er at vi får et prosjekt hvor den nederste filen her nå, var det veldig stor skjerm, men den nederste filen her, den har en snarvei på seg, det er egentlig akkurat den samme filen som over. Og så har vi litt logikk inne her, fordi at det vi gjør er at hvis vi kompilerer som Windows 8, så skal vi bruke noen namespace, og hvis vi kompilerer for WPF, som er i dette tilfellet, så skal vi bruke den andre namespace. Siden under så har vi en klasse som bruker button og grid og sånne ting. Men de ligger i forskjellige namespace.
men de oppfører seg helt likt. Så egentlig bare små kinkige ting som gjør det. Hva heter det? If net fx? Det noe som heter, ikke conditional? Ja, men navn på det? Net fx core? Ah, ja, det Windows, det Windows 8. Ok, så men det ikke definert fx studio? Jo. Skal vi se. Jeg tenkte å gå ut hit. Ja, sånn passer bra oppløsning. Sist jeg kjørte den demoen her, så hadde jeg 640x480. Det var ikke så gøy. Men her så har vi et VPF-prosjekt øverst, og et Windows 8-prosjekt. Og så har vi under så har vi en VPF-klasse, altså en hjelpeprosjekt, og en Windows-klasse. Og så til slutt så har jeg en portable class library helt nederst. Filen her, hvis jeg åpner den, skal vi se. Så ser vi at den har if en netfx core, bruk dette, else, altså bruk system windows og system windows controls. Og nå vi i VPF class, så nå ser vi at de her gråa ut. Og da kan vi vel, hvis vi åpner den her, så ser vi plutselig at de øverste er lyser opp. Og det fordi at hvis vi høyreklikker og velger properties på Windows class library, hvis vi går på build, så ser vi at den her står her. Den må være med på Windows 8. Det er egentlig en måte å deklarere at dette er en assembly som er en Windows 8-assembly. Men det gir oss muligheten til å rett og slett ha egentlig den samme logikken, men de kompileres ned til forskjellige assemblies. Så vi får en Windows class assembly og vi får en VPF class assembly. Hvis vi ser på koden her, så er det egentlig return button, en ganske enkel knapp. Og så content er bare hjelpeklassen vår, bare for egentlig få lov til å bruke portable class library til noe her. Og så setter vi litt sånn standardinnstillinger. Og hvis jeg nå kjører den på VPF-applikasjonen vår, skal vi se om det funker. Så får vi en fint vindu. Og en knapp. Og hvis jeg kjører Windows 8. Ja. Bare hvis vi kjapt i koden her, Windows 8-koden og Windows, VPF-koden, så er egentlig det her alt sammen. I griden vår legger vi til en get-button, altså vi henter en knapp og legger den til. Så den koden er veldig enkel. Og hvis vi kjører Windows 8-applikasjonen, så får jeg akkurat det samme resultatet. Portable Class Library, den er den er ny med .NET 4.5 og Visual Studio 2012 egentlig, men det finnes til 2010. Du må bare laste ned en sånn tilleggspakke og så får du den. Den er litt annerledes, den oppfører seg ikke som vanlig assemblies, fordi at vi har for eksempel target frameworks. Så kan vi trykke her change. Kan jeg si at, ok, jeg skal støtte helt ned til 4.0, eller jeg skal ha Silverlight 4 og 5, eller jeg skal ha Windows 5. Så utifra hva jeg på en måte mikser og blander her, så kan jeg lage assemblies. Det fine er også at jeg kan faktisk ta ganske enkelt og gjøre sånn. Og da vil jeg mest sannsynlig i fremtiden kunne lage en assembly som støtter Windows Phone 7.5 og Windows Phone 8. Så jeg kan på en måte lage to versjoner av Windows Phone-appen min, mens i overgangsfasen, mens det finnes mange som har Windows Phone 7 og mange som har Windows Phone 8. Og så kan mye av logikken min ligge på kode som bare finnes en gang. Og det er elegant business-logikk som er gjemt ned i koden. Det er Portable Class Library er litt sånn, du må teste det litt ut, fordi at på grunn av at det støtter forskjellige rammeverk, så er det ikke like bra IntelliSense på det, og Visual Studio har en tendens til å ikke helt skjønne at den skal referere til namespaces som finnes der. Så jeg opplevde at hvertfall blir sharper, ikke helt har funnet ut at, hvor klassen min ligger. Men det er vel mer jeg som er alt for vant til å få hjelp av den.
Så tenkte jeg å snakke litt om async. Hvor mange her har hørt om det? Alle? Hvor mange her har brukt det? Og hvor mange her kan det? En del. Async ble introdusert med .NET 4.5, men det har jo vært på en måte i utvikling i flere år nå. Det ble introdusert i slutten av 2010, tror jeg. Det har vært i 2011. Og det er, jeg har brukt en del på Windows Phone 7. Det er mulig å få det til der også. Du må bare laste ned en, kun bruke Visual Studio 2010 og laste ned en CTP og stille litt, så får du støtte der også. Og det gjør hverdagen ganske mye diggere. Async jobber med task-objekter. Det er en type klasse i .NET. På en måte en slags en task er en oppgave. Men, og en annen ting er at async returnerer tråden, til trådene var på. Det vil si at når vi bruker async, så trenger vi ikke å drive med sånn dispatcher invoke, som vi hele tiden gjør hvis vi bruker callbacks. Fordi at en callback vil jo bli kjørt av den funksjonen på den tråden den funksjonen var på. Så selv om funksjonen vår kommer tilbake, så kan den være, bli eksekvert på en annen tråd. Og det kan ofte være et lite mareritt med at da får man thread exception og kan ikke oppdatere ting, og ting tryner. Men med async så har vi den at det tar hele rammeverket for oss. Litt morsomheter. Async i seg selv, altså hele konseptet med async, er ikke parallelisering. Vi kjører ikke ting flere ting samtidig. Og vi lager ikke nye tråder. Så når vi bruker async, så betyr ikke det at rammeverket tar og lager en ny tråd og sender det på siden, og så kommer det tilbake. Og det er heller ikke asynkront i seg selv. Men det gjør det veldig lett å gjøre alle disse tre tingene. Og for å illustrere, så tenkte jeg skulle lage et lite diagram. Vi har en async-funksjon som skal laste noe. Den kjører en getStuff async-funksjon. Og den funksjonen igjen har, kanskje den har en cache eller noe sånt, som gjør at den egentlig bare kjører do work. Den gjør ikke noe async, den trenger ikke gjøre det. Den har ting i minnet. Så den bare returnerer med en gang, som returnerer tilbake til loadStuff. Så da har vi egentlig kjørt en async-funksjon som aldri ble asynkront. Den ble egentlig bare kjørt med en gang, og så kom vi tilbake. Så da kjørte vi koden som om den var synkron. Men hvis vi gir med noen andre parametre til den funksjonen her, så at i stedet for at vi kjører bare do work, så må vi faktisk hente noe. Vi må hente noe fra nettet, for eksempel. Så vi har en funksjon som lager en ny tråd og går ut. Det den gjør, er at den lager en referanse til hvor den var, og så spinner den og går en ny tråd. Og når den tråden er ferdig, så kommer den tilbake til referansen der den var, og til samme tråden til der den var. Vi har også mulighet til å på en måte si at du trenger ikke komme tilbake til samme tråd og sånne ting, så at vi kan på en måte optimalisere async til å komme tilbake kjappere. Men i dette tilfellet, så hun har oppført seg sånn som, akkurat samme som eksempel over den, men fortsett med det. Så litt av det fine er at jeg som bare har utviklet den første metoden her, som har brukt alt det andre, jeg trenger ikke å tenke på om den her faktisk er asynkron, eller om det skjer synkront, eller hva som egentlig skjer. Jeg trenger bare å bruke funksjonen og få svaret enten veldig kjapt eller etter en stund. Så noen av målene er egentlig å jobbe med koden synkront, uavhengig av hva den egentlig er. Altså, vi skal ikke tenke på at om den her går ut og venter og den lager en tråd, eller om den lager 10 tråder for den saks skyld. Og det vi står igjennom med er mye større fleksibilitet. Så jeg satt og tenkte, hvordan kan jeg vise hvor kult async egentlig er? Og da kom jeg på at min største glede med async, det var når jeg gikk bort fra callbacks. Så jeg tenkte jeg skulle vise noen eksempler på hvorfor det er så sykt digg. Her har vi en klassisk callback-funksjon. Det er tar inn noe tekst, tar inn et nummer, kjører en funksjon, som også tar en callback som er angitt nedenfor.
Og for enkelhetens skyld kan vi også kjøre den med en delegate, så vi kan kjøre den inline. Så da får vi på en måte, når den funksjonen ferdig, kjør save stuff. Dette ser greit ut for alle. Så hva vi skal legge på ned? Jeg må hente to ting. Så da må jeg nøste callbacksene mine. Ok, når den første ferdig, ok, da henter jeg andre. Og når den ferdig, så kan jeg lagre begge to. Fortsatt ok, men jeg nøster litt inn. Eller ok, jeg må hente en tredje ting også, for at jeg hentet en adresse, og så hentet en lokasjon, og så må jeg hente andre adresser i området enn lokasjonen. Det var egentlig en ganske fin funksjon i starten, og nå begynner den å bli sånn passe kjedelig. Men hvis vi ser tilbake til den helt enkle funksjonen vår, den vi hadde først, med en callback kommer tilbake, når denne callbacken ferdig, så lager vi den. Hvis vi skal oversette den her til async, si at vi har getStuff, og så har vi også en getStuff async-funksjon som returnerer en task-objekt. Da kan vi skrive sånn i stedet. Da kan vi, den ser jo ganske synkron ut nå. Vi tar var text, var number, og så får resultatet, og så lagrer resultatet. Det første vi må huske på er at vi må ha en async i deklarasjonen i vår funksjon. Og det er rett og slett for at vi må si til compileren, altså si til .NET-compileren, at vi bruker async, så på en måte pass på vår funksjon, del den opp, gjør litt sin... Det async egentlig er at den tar og gjør litt magi når du kompilerer. Så du får egentlig en annen metodestruktur enn det du har. Await. Await er noe vi kan bruke på alle task-objekter. Og det betyr rett og slett at i stedet for å få tilbake objektet av en type, så sier vi at vi vil vente på objektet, så vi får tilbake resultatet av det objektet. Så hvis getStuffAsync, hvis den returnerer en task av typen string, altså vi ønsker å få en strengverdi tilbake, hvis vi setter await foran, så får vi tilbake strengverdien i stedet. Og øverst, hvis vi returner void, nei, task i stedet for void, helt øverst, så kan vi også await denne funksjonen. Den funksjonen vår til venstre, den laster jo et eller annet, men vi kan aldri vente på at den er ferdig hvis vi skal bruke den et annet sted. Så vi må alltid bero oss på at okay, vi kjører den funksjonen her, og så kan vi kanskje satse på at den er ferdig om 500 millisekunder, og sånt, men vi kan på en måte ikke vente på den. Det eneste vi kanskje kan gjøre er at vi kan legge til en funksjon til etter save stuff, som skal gjøre mer logikk. Men den funksjonen til høyre, fordi vi har lagt på et task-objekt, så kan vi utenfor også bruke await på denne, og vente på at denne funksjonen er ferdig, og så fortsette med ting. Så vi har på en måte, vi kan kjøre den av gårde hvis vi vil, eller vi kan vente på den. Og så til slutt, siden vi også har en async-funksjon, så endrer vi vårt navn til å være loadStuffAsync. Og det er rett og slett en konvensjon at alle async-funksjoner skal avsluttes med async. Det gjør det ganske mye lettere etter hvert når man begynner å bli vant til det, og se at her er det tre funksjoner jeg kan bruke som er rett og slett lettere. Og så var den siste da, den vi hadde i sted, som var ganske nøsta. Og hvis vi skal konvertere denne, så blir det noe sånn. Egentlig akkurat det samme koden, bare med async await i stedet. Og i mitt hode så ser i hvert fall den koden til høyre veldig mye mer leselig ut, og veldig mye mer forståelig ut. For at jeg trenger jo ikke tenke på at om de funksjonene jeg kjører, om de faktisk går ut på nettet og venter og lager en ny tråd, og så om 3 sekunder så er de ferdige og kommer tilbake, eller om de bare returnerer i løpet av 10 millisekunder og egentlig bare kjører med en gang. Det fine er at også, hvis vi ser på begge to, så ser vi at det vi egentlig gjør er at vi tar getStuff, venter den er ferdig, og så er det getMoreStuff, venter den er ferdig, og så getEvenMoreStuff. Så vi kjører en og en funksjon. Hvis vi går ut på nettet, så er det mye delay og mye overhead i å koble til. Da kunne vi kjørt alle tre samtidig. Så det vi kan gjøre med den til høyre da, er at vi kan endre den sånn. Vi kan i stedet for å ha await foran alle funksjonene våre, så kan vi heller bare ta en await, også task when all, som er en hjelpefunksjon. Og da vil vi rett og slett starte alle tre, og så vil vi under vente på alle tre. Og så til slutt, i stedet for at vi bruker her nede, så har vi lagt på .result.
For at nå så R1, R2, R3, det ikke string, det task av typen string, så vi kan ikke bare lagre tasken. Men på den måten, hvis de tre funksjonene sekvensielle, altså de bare, det egentlig bare logikk, bare matte, så vil det jo kjøres 1, 2, 3, og så de ferdige. Men hvis det nettrafikk, så vil det jo starte den ene, legge seg på starte en ny tråd, starte den andre, starte den tredje, og så vil de komme tilbake en eller annen gang. Så vi trenger egentlig ikke å tenke på det. Vi slipper alt det. Så det vi kan med async, vi kan flytte fokus bort fra vanskelig logikk. Nøstede callbacks aldri gøy å ha, og særlig ikke hvis det begynner å bli mye av dem. Et eksempel kollektivappen min, som en trafikanten-app. Den må finne lokasjon til hvor du skal fra, hvor du skal til. Og hvis du skal bruke GPS av en av de to, så må du finne GPS-koordinatene, og så må du starte funksjonen på nytt, fordi at GPS-koordinatene et callback, så jeg må liksom ut av funksjonen og starte på nytt. Med async så var det mer, hvis en av funksjonene trenger lokasjon, så bare ok, lokasjon like await get lokasjon. Så det på en måte koden blir mye mer sånn leselig nedover. Og det tar ikke lang tid før du merker at det blir mye lettere å egentlig lage vanskelig kode. Kode som ellers ville vært ganske vanskelig å få til, fordi at det så mye boilerplate som må rundt da, når du jobber med callbacks, eller jobber med events, eller andre patterns. Og vi kan enkelt paralysere ut. Vi kan, i stedet for å gjøre 1, 2, 3, så kan vi bare gjøre alt med en gang, og så venter vi på alt. En annen ting vi får, som egentlig et slags sideprodukt av det vi jobber med, at en callback alltid fire and forget. Vi kan ikke vente på en callback. Vi kan ha logikk som på en måte kommer opp igjen og kjører når vi ferdig, men vi kan ikke sitte og vente på funksjonen, så vi må alltid kjøre funksjonen. Også et annet sted så må ting fortsette når vi tilbake. Load stuff async i seg selv akkurat det samme, fire and forget. Men hvis vi bare tar en await foran, så har vi fire and await. Så da venter vi på den. Så vi har på en måte de samme mulighetene som før, men vi kan også på en måte gå hakket videre. Ja, noen spørsmål? Noen som lurer på noe? Yes? Hva skjer med, jeg har testet exceptions når du awaiter. Hvis du har en funksjon som returnerer string, det ikke en task. Ja. Får du vanlige exceptions da? Du må wrappe det i try-catch. Ja, sånn. Sin async tar jo egentlig, når du kompilerer, så lager den litt flere klasser og fikser ting for deg, men på den måten som den mest optimaliserte måten. Den også gjør at hvis du får en exception inni denne, så langt inn i en tråd som får en exception, så vil den også bli dyttet opp til awaiten din. Så med callbacks så har vi ofte det at hvis du har en try-catch, eller hvis du har en exception inni tråden som vi kjører på et annet sted, så får ikke du en callback tilbake, så den exception den tar ned applikasjonen hvis du ikke har en try-catch rundt. Mens med await så kan du på en måte try-catche awaiten, og så da vil den exception boble opp til den, og så bli tatt der. Det er fortsatt mulig å på en måte, hvis du starter tre oppgaver da, og så får alle tre exception, da vil jo den første som får exception boble opp, og så bli håndtert, og så vil de to andre boble opp, og ikke ha noe sted å på en måte bli tatt lenger. Så der må man ofte skrive litt mer hvis man har problemer med det. Så det er mulig å skytte seg selv i foten fortsatt, men det er mye lettere å gjøre det riktig enn det var før. Hva med timeout? Hvis du har tre oppgaver, den ene aldri... Det du har at du har en cancellation token, altså du kan rett og slett gi med. Det er en standardisert klasse som du kan gi med. Og da skal for eksempel HTTP-client og sånt støtte dette. Så du kan gi med en cancellation token som du har definert høyere opp i koden din. Og så har du på en måte en knapp som cancel. Og da setter du bare cancellation token til cancel. Og da vil den tråden stoppe med en gang. Så det er på en måte støtt for det. Hva tenker du på nå? Get customer.
Ja. Som kaller webservice. Ja, hvis du har async i funksjonen din, så skal din funksjon også hete async. Sånn at hvis du har get customer og den bruker en web client, og så bruker den get, ja, siden den bruker webclient.getStreamAsync, så skal din funksjon også hete getClientsAsync. Og det er rett og slett for videre, så vil du se med en gang, ah, det her er en async-funksjon. Men det er jo, det er ingen som krever det. Compileren fungerer jo fint. Det er, mer, det er bare en convention som er blitt innført. Yes. Da tror jeg sier takk for meg.